And to our surprise, 160,000 students signed up. We managed to graduate 23,000 students at Stanford graduate level quality in a specialized subject area called artificial intelligence, which means Pete and I taught more students than all the professors in the world combined in the same subject area. Were you amazed by this, or did you expect it? I was blown away, and it changed my life. After that success, Thrun founded Udacity, a fast-growing startup in Palo Alto, financed with venture capital money, offering classes in science, technology, engineering, and math. Universities came on board, hoping to reach more students than they previously could, and to improve instruction both on and off campus using online technology. Thrun says early results are promising. We have some data on how it works. For some of the classes, we've shown that the average point score of students taking those classes online is higher, significantly higher, than taking in a classroom. And that's kind of mind-blowing. He says teachers are learning new strategies that are more effective than the traditional lecture. It's not my lecturing that changes the student, but it's the student exercise. So our courses feel very much like video games, where you're being bombarded with exercise after exercise after exercise. It's very different from the way I teach at Stanford, where I'm much more in lecturing mode. At Coursera, Ng says online courses are not dominated by a few aggressive students in a classroom. On the online website, we have these things we call in-video quizzes, where the video pauses and the question pops up. Every single student sees the video pause. Every single student gets to attempt an answer, not just the one smart kid in the first row. Every single instructor that has taught in a course online has told us that it's changed profoundly the way they teach their on-campus students. The University of California at Berkeley has decided to partner with another MOOC provider called edX, a not-for-profit in Cambridge, Massachusetts. Computer science professor Armando Fox, who heads campus online learning, lectures about the beauty and joy of computing. As he talks, with some visual aids, his lecture is taped by a technician who will send it to edX, where it will be posted online, a free class that is identical to what his students at Berkeley are receiving. This is an opportunity that I think none of us have ever seen before, where, you know, we can essentially teach the world. We had an email from one student who lived in the Gaza Strip, and he was apologizing that his homeworks were always late because they only get 6 hours of electricity per day, and he was using some of that electricity budget to take our course. You know, as an instructor, I think there's no higher compliment than that. With on-campus students watching lectures and basic material online, MOOCs provide the opportunity for instructors to use class time for discussions and exercises, a so-called flipped classroom. As a bonus, Fox says, the information students furnish when they take online courses is providing valuable data about learning. With MOOCs, you know, with thousands of students taking the quiz, as instructors, we can now put some science into asking which are the hardest quiz questions, which questions will tell us where the superstar students might be. MOOC startups are still trying to figure out how to make money. Udacity is getting revenue from several companies like Google to provide specialized courses. Coursera is charging potential employers for providing names of high-scoring students. And eventually, students may pay for credits transferable to colleges. So far, students can earn only a certificate when they complete a course. Almost no colleges are giving credit for MOOCs, at least not yet. At Stanford and other elite universities around the country, undergraduate tuition plus room and board runs about $54,000 a year. At Berkeley, a public university, it's about $30,000, depending on where you live. The big question is, what do you get for that a free online course with a stellar professor wouldn't give you? I don't think that you can give a Stanford education online in the same way as I don't think that Facebook gives you a social life. Susan Holmes is a professor of statistics at Stanford. She fears that budget-conscious colleges may use online education to replace instructors and save money. People will think it'll be much cheaper to hire people who aren't trained with PhDs and to make the students watch courses and use graduate students or even undergraduates as advisors. But even more important, Holmes is worried that MOOCs could damage a key university goal,
providing a liberal arts education where students learn to write and express themselves. And that is done through an interaction with the students. The professors meet with the students, advise the students, and the students also have their colleagues to talk to, their peers. The difficulty of providing personal contact also concerns Coursera's founders, but they think they are addressing it with online study groups or forums. Learning is social, and we learn best when we have classmates to discuss things with. When you teach a class with 100,000 students, what that means is that if there's a student thinking about some topic, no matter what time of day you're awake thinking about it, there will be someone in some time zone awake thinking about the same thing as you are. They can discuss it with you. Still, the problem of personal contact is getting lots of attention from students and from teachers. We cannot answer emails from students, so please do not email us individually. There will be discussion forums where you can go and talk to other students about the material in the course. The thing that I really miss is actually personal contact with the professor. I like to be able to get personalized advice from the person who's in charge, and maybe just a little bit of like a thumbs up, you know, just a little bit of positive reinforcement. But in terms of like between students, you can create that. In fact, Lippincott did create that by organizing a recent meetup for students taking the Think Again class at a trendy bar in San Francisco where she works. Anyone can attend. Whenever you get into an argument, all you're doing is thinking about a rebuttal when the other person is talking. And that's not listening. And what I'm trying to do now is actually think of not my argument, but the other people's arguments, and say, okay, that you are convincing me, but that's not an argument. I can't wait to be able to rip apart people I don't agree with. You know, just like, oh, let me just show you where you're wrong in so many ways. I took a class in this. Some students taking MOOC classes are doing it just to learn. Others hope a certificate will help them get a job. Still others want to eventually get college credit. Figuring out how to get colleges to accept MOOC classes for credit is a major thrust of the fast-growing, constantly changing online teaching industry right now. On our website, Spencer reports on how online educators monitor cheating. He also spoke with one computer science professor who uses web tools to engage his students. Yes. Jeg synes det var ganske bra, det der PBS der, for det, ganske, det var litt balansert, og det er litt uvanlig. Amerikanerne, de er veldig sånn hyped for nye ting, og det her er sett på da, som det helt nye fremtiden og sånne ting. Men det er klart at det er mange sider med det her, og det her synes jeg var ganske balansert innslag. Jeg skrev opp noen av de hovedpunktene fra videoen, eller som vi også har diskutert før, og det er korte forelesninger, som du også var inne på, 3 kvarter er nok ikke helt riktig i forhold til video. Kanskje 5, 10, 15, 20 minutter er riktig. Så bruker de ny teknologi, og det er selvfølgelig video, men også mulighetene for å kommunisere med studentene. Og spillprogrambare brukes også litt, lære ting som et spill. Kjente forelesere, kjente universiteter. Det er selvfølgelig et salgsargument. Det er lav gjennomføringsrate på de kursene her, naturlig nok. Det er lett å melde seg på, men tøft å følge opp. Mange av disse her oppleggene er gratis, og de snakker om en sånn basic human right. Altså akkurat så du har rett på mat og vann, så har du også rett på undervisning. Og det er mange land i verden der du ikke får tilbudt mulighet for undervisning, og for de er jo det selvfølgelig en mulighet. Forretningsmodell er ikke klar. Hardkurs versus myke, det er det diskusjonskurset vi så her, typisk et mykt kurs. Og da vil du nok ha lyst til å diskutere med andre, og helst med professoren din. Men det får ikke du mulighet til. Altså du kan lage dine egne grupper, men da blir det selvfølgelig studenter som diskuterer. Den typen kurs tror jeg har minst suksess på nettet. Mens han Trun og de i Udacity, de kjørte på ingeniørmessig kurs, matematisk kurs. Oppgavefokus kan du ha. Mindre vekt på forelesing, mer vekt på å løse oppgaver. Andre måten underviser på, sier de. Det er klart, det vi gjør her, det er å ta opp en forelesing på video.
hvis videoen blir det viktige, så må du endre måten å undervise på. Tenk nytt. Teach the world, litt av det samme som her. Når du kurset, det var et sånt Berkeley kurs, når det ble lagt på video, så kunne hele verden se det kurset. Gratis. Spørsmålet hele verden er interessert eller noen ting. Flipped eller inversed classroom, det er altså at du legger mindre vekt på forelesninger og mer vekt på det etterarbeidet. Mer fokus på studentenes eget arbeid. Så det er mange gode ting her. En ting som jeg har lyst til å legge inn i denne her videoen min som jeg tenkte på nå, helt til slutt, det er at ja, jeg har selvfølgelig da ikke laget den forrige, men det kan vi da får jeg lov å legge inn en ny, antar jeg. Hva er det som et viktig poeng? Ny måte å undervise på. Nettundervisning. MOOCs med mere. Kan tvinge fram en ny arbeids- og undervisningsform på de, nå kaller jeg det fysiske universiteter, altså de som de tradisjonelle. Vi må i større grad skal si hva jeg mener med det her. Jeg har jo ment at hvis du ser på den undervisningsformen vi har her på høyskolen, eller overalt ellers i Norge, så er det basert på at jeg og dere er i det samme rommet. Og formen er at du kan bygge sosiale grupper. Og jeg tror at når nett universitetene kommer og gir forelesninger eller prestasjoner, stoff på nett, eksamen og sånne ting, så må vi i større grad konsentrere oss om det som er vår fordel. Altså det blir en polarisering. Og hva er vår fordel? Jo, vår fordel er at du kan studere i et miljø med medstudenter. Og da tror jeg vi må mye større grad satse på å bygge grupper av medstudenter. Og jeg mener, et poeng er at du ikke tar opp studenter som ikke er kvalifisert for kurset. Det er det første du gjør. Slik at alle som kommer inn hit har den nødvendige bakgrunnen. Og så må du tvinge gjennom at man bruker tid på kurset. Men så må man jobbe mye mer sammen med foreleseren, mye tettere sammen. Ikke sånn 2 timer og så går jeg igjen, men at jeg er her mye av tiden. Vi gjør oppgaver i lag, har prosjekter i lag. Det tror jeg. Så på en måte kan det tvinge frem at du kan si, hva er fordelen med å komme her? Jo, du er i kontakt med andre, du er i et sosialt miljø. Da må vi utnytte det at vi har et sosialt miljø. Til nå har vi på en måte ikke vært nødt, for vi har ikke hatt noen konkurranse. Men når vi får konkurranse fra nettuniversitetene, og hvis vi ønsker å overleve, så sier vi, nei, de gir mye av det samme stoffet, men de gir det på video og på nett. Vi gir det fysisk. Her har du en sosial gruppe, du får kontakter med andre, og så videre. Så det blir en sånn polarisering. Vi blir nødt til å se på hva er vår fordel, og så må vi satse på det. Og det er, så det kan godt hende at det får mot, altså nettundervisningen er med til å tvinge frem at vi utnytter våre fordeler bedre enn det vi gjør i dag. Det er det jeg mener med det her. Jeg skal skrive det på litt mer fornuftig måte etterpå. Så vi må bygge opp sosiale grupper, passe på at du får god kontakt med foreleseren. Så når de på nettuniversitetet klager over at jeg får aldri snakke med foreleseren, jeg får aldri ringe foreleseren, jeg får aldri sende en e-post til foreleseren, så kan de som går fysisk si, ok, visst nok er det dyrere å gå her, men vi har veldig tett kontakt med foreleserne våre og fagmiljøet. Det tror jeg vi må gjøre. Så i så måte kan det få en veldig stor positiv betydning at om 10 år så har du
nettuniversiteter, men du har også bedre fysiske høyskoler og universiteter enn det du har i dag. Yes, det var fint at Geir kom. Det var jo helt tilfeldig, så han fikk ordent til denne her. Da skal vi ta neste kapittel. Helt til kapittel... den der jeg glemte å lukke fra den andre seansen min, skal vi se. Vi har kommet til sikkerhet. Vi får ikke ferdig med det i dag, men vi kan i hvert fall begynne. Hacking! Die Hard 4. Skal dere vite om hacking, så kan dere se den. Jeg har klippet litt derfra. Der hacker de hele USA. Så den er anbefalt i undervisningssammenheng. Ofte de som hacket var amatører som var nysgjerrig, eller som viser hvor flink de var. Brød seg inn hos FBI og andre. I dag kan det være profesjonelle, kriminelle organisasjoner, også enkelte land. Man skylder mye på Kina når det gjelder hacking. Kina skylder på USA. Ja, og USA. Det tar jeg på neste foil. Ja. Målsetting for tak i konfidensielle data, passord, industriplaner, økonomiske data, tekniske data og så videre. Det kan også være å ødelegge da. Men de rene sabotasjehackingen er blitt mindre av, det er mer nå hacking med et formål. Hacker truer næringslivet i Norge, det er en artikkel fra Dagens Næringsliv nettopp nå. De har det klart å ta gjensidige 3 timer av nett på leden dag. Og så hacker store angrep mot disse selskapene. Så Dagens Næringsliv har kjørt mye på de siste dagene. Gode sikkerhetssystemer. Gode rutiner og regler for ansatte. Og husk på at det er heldigvis de store bedriftene som er mest utsatt. Jeg har jo kritisert sikkerheten til mange små bedrifter som har litt for enkle passordsystem, litt for enkel beskyttelse. Men det er veldig få som har tenkt oss å angripe Brunvoll eller Ose Metall eller Tine Midt-Norge. Det er gjensidige DNB, det er de store som er utsatt for hacking. Skille mellom jobb og fritidsutstyr. Ungene må ikke låne mor sin jobb-PC. Men det er ganske vanskelig å oppnå i dag, fordi vi bruker disse mobiltelefonene våre, og de blir personlige, og de drar vi med overalt. Så en bedre løsning å sikre personlig utstyr, i hvert fall i forbindelse til jobben som server. Og det er en utfordring for mange bedrifter i dag. Koding, spesielt viktig på mobilt utstyr. Så det er smarte tiltak. Under krigen, så for de dere som kjenner litt krigshistorie, så har vi... vi har England her, på denne måten, og så har vi Frankrike her, og alle trodde at amerikanerne og de allierte, engelskmennene, ville angripe, da invasjonen ville komme over Calais her, fra Dover til Calais. Hvorfor det? Jo, for det er det engelske kanal kortest. Invasjonen kom her, mot Normandie. Og det engelskmennene gjorde for å lure tyskerne var at de bygde opp en svær avdeling der med general Patton, den mest kjente amerikanske generalen i kommando. Han hadde blitt på sparken flere ganger, for han hadde var litt åpen i kjeften. Men de lot han få styre her. Det var en bygd opp masse teltleire, pappfly, papptanks og så videre. Sendt ut masse radiosignaler, stor trafikk. Og tyskerne var heldig overbevist over at angrepet kom her. Til og med 24 timer etter at de hadde landet i Normandie, så trodde tyskerne fortsatt på at dette var en avledningsmanøver, hovedangrepet kom her. Ok, hva lærer de oss? De kan lære oss at du kan gi fienden de feile data. For eksempel, Statoil har undersøkt et område i Nordsjøen, og funnet ut at her er det ikke olje. Så vet de at de kan bli hacket, så erstatter de dataene for det feltet der det var null olje med et felt der det var mye olje. Og så håper de at en eller annen
kommer inn og hacker og stjeler de dataene og kjøper de lisensene og setter i gang og våger og oppdager akkurat det samme som Statoil, at det ikke olje det. Så det å gi falske data er en veldig god beskyttelse. For en ting er å få tak i dataene, etterpå må de vurdere om de er gode. Så det er det store problemet med all form for spionasje. Så sagt, lekk gale opplysninger. Bare passe på at ingen i Statoil begynner å tro at oi, der var vi våre. Men, så det måtte gjøre det på. Legg ut falske ting, og så de bruker masse, masse penger på å finne ut at det ikke stemte. Det er et eksempel på det. Et kanadisk firma som lager programvare for å overvåke sånne gassledninger, oppdaget at programvaren var i ferd med å bli stjålet av kinesisk selskap. Hva gjorde de? De lagde en versjon som hadde en felle i. Kineserne stjal den versjonen, og plutselig i dag så eksploderte hele gassledningen. Programmet sluttet å virke. Straff for å stjele ting. Sånn, det kan du også gjøre, sant? Du kan, hvis noen stjeler program, du kan legge inn koder, oppdateringskoder. Sånn, plutselig i dag slutter alt å virke, og da må du ha oppdateringskoden. Og den gir du bare til de som har kjøpt programvaren hos deg. Så det er mange måter å gjøre det her på. Virus, uønskede programmer som noen får lurt inn på din maskin, det er mange måter å gjøre det på. Og de kan få tilgang til maskinressurser som de kan bruke til å sende ut spam. En veldig typisk angrep, det er sånn denial of access. Da angriper man en webside med 10.000 av maskiner. Nå er det ingen som har 10.000 av maskiner, men man har da fått tilgang til 10.000 av maskiner av folk som har dårlig beskyttelse på maskinene sine. Så da vil de maskinene da sende ut spam mot gjensidig, eller DNB, eller FBI, eller hvem du angriper. Du kan også hente ut kompetensielle data, passer og så videre. Dette er absolutt en risiko som man bør tenke seg på at når man har en PC, så bør man passe på at man har oppdatert informasjon på den. Hvis man bruker hotellnett og sånne ting i utlandet spesielt, så må man være klar over at trafikken kan overvåkes, så man bør kanskje ikke gå inn i nettbanken via en sånn kanal. Da må man ha en sikker forbindelse. Så litt sånn, men vi lærer jo etter hvert. Oppdatert operativsystem, virusbeskyttelse. Alle sikkert skulle bli tettet hjemlig. Et problem vi har hatt er at frem til ca. år 2000 så var det en kamp om å få mest mulig funksjoner inn i programvaren. Og etter år 2000 så har vi begynt å innse at sikkerheten kanskje også er viktig. Og det er vanskelig å bygge inn sikkerhet. For den programvaren skal jo være så altomfattende og gjøre så mange ting. Men nå har man blitt mer opptatt av sikkerhet, og jeg ser at mange sånne problemer vi har hatt før med virus er nå borte. Men du må altså, selv om du har, altså det er greit nok hvis du har en PC og du sier ingenting på denne PC-en er farlig om jeg mister, ingenting på denne PC-en er farlig om andre får tilgang til, det er greit. Men det er veldig få av oss i dag som kan si det. Bruker du nettbanken din, så er du utsatt. Og da må du altså ha oppdatert programvare og sikkerhetssystem, antivirusprogram. Ja, forsiktig med å åpne vedlegg, klikke på nettadresser og så videre. Lett å bli lurt her. Phishing. I det lurer bruker til å oppgi konfidensielle data. Her er en, jeg får sånn et, jeg står en i uken, to i uken i hvert fall, fikk en nettopp nå. På grunn av sikkerhetsoppdateringen kan kontoen din bli suspendert. Dette skyldes endringer i DNB sikkerhetspolitikk. Alle bruker DNB skal absolutt bli kjent med de endene som vi gjør neste uke. Venner skal bli kjent med endene, klikk her og sende en falsk nettadresse. Men denne her ser vi, for det her er dårlig norsk. DNB sender ikke ut meldinger på dårlig norsk. Så man kan si, før sa jeg på skolen, men hva har det å si om jeg ikke skriver helt rett? Folk forstår jo det. Ja, i dag forstår folk forstår at, oi, det her er en phishing-melding. Det er, altså et trykkfeil nå, kan få stor betydning. Det kan bety at folk ikke tror på det du sier. Kjære Finn-bruker, trykkfeil igjen. Vi kunne ikke bekrefte siste betaling på Finn. Nå, ditt kreditkort kunne ikke bekreftet. Nei, ok, det her er sånn at Google oversatt kinesisk, og det blir vi ikke lurt av. Ja, enda mer tull. Men, det går an å bli la seg lure. Ta denne her da, fra Amazon.
Take full advantage of Black Friday with over 150 euro shopping bonus, blah blah blah. God engelsk. Sign in på your account. Falsk nettadresse. Du kommer til en side som ligner på Amazon sin, men det er ikke. Klart, hvis du klikker på den, så vil du se at det ikke er en naturlig nettadresse for Amazon. Så denne her, godt engelsk, god logo, alt ser riktig ut, lett å bli lurt. Hva med denne da? Kjenner du noen som burde prøve at gratis abonnement og tenkte deg, aha, juks, dårlig norsk. Men resten var egentlig riktig, så det her var fra Dagens Næringsliv, dog med en trykkfeil. Men mitt poeng her, før ville en trykkfeil ikke bety noe, nå blir du mistenkelig. Er det her Google oversatt kinesisk? Så rettskriving er viktigere nå enn før. Hva skal vi beskytte oss mot phishing? Finn har jo problemer med det. Folk har passord på Finn, så blir folk lurt, og så oppgir de passord og brukernavn til det er en sånn banditt et eller annet sted i verden. Det de gjør selvfølgelig nå i dag, er at de ber kundene rapportere alle sånne phishing-forsøk, og så legger de ut på nettsiden som en advarsel. Og så sier de til kundene, vi vil aldri be om passord og sånne ting i sånne e-poster. Men jeg har et forslag her, litt som denne her, å lure tyskerne. La oss si at du har en internettbank, og så ser du at det er phishing-forsøk på gang. Folk vil ha brukernavn og passord. Det du kan gjøre er å sende 100 millioner brukernavn og passord til den falske nettsiden. Ok, hva får den falske nettsiden da? Jo, de får 100 millioner brukernavn og passord fra deg. Pluss 4 stykker ekte brukernavn og passord. Det er 4 kunder som har latt seg lure. Ok, jobben til de der kineserne eller mafiene eller hva som helst blir plukket ut i 4 fra de 100 millioner. Altså har du spammet dem. Og de har mistet kontroll. Det er en mulighet å gjøre det på. De 4 blir jo på en måte helt umulig å finne i den mengden 100 millioner. Du kan ikke trykke inn 100 millioner brukernavn og passord for å finne ut om noen av de stemmer. En annen måte å gjøre det på, som jeg tror jeg ville gjort hvis jeg var Finn og de der, det ville være også du gir bandittene et brukernavn og passord. Så du lar deg fiske. Når noen bruker det brukernavnet, så får de tilgang ikke til Finn, men til en falsk Finn. Du lurer de en gang til, altså. For du vet at det brukernavnet er det bare bandittene som har. Så du lar de logge inn i noe som ligner på Finn, og så vil de da, for eksempel, oppgi kontonummer og andre ting, og det er til sånne nordmenn, de er bandittene engasjert for å være sånn mellomledd for penger og sånne ting, sender du politiet på dem. For å samle nettadresser, vite hva slags land det her kommer fra, hvem som er skurkene. Så ved at de får tilgang til en falsk internettbank, eller en falsk Finn, eller hva det måtte være, så får du informasjon om de skurkene. Altså det er sånn honeypot, du lurer de inn til deg. Så det er måter å beskytte dem på. Og det er klart, de får da narkomane og andre som har konto til å ta imot penger, ta det ut i kontanter og sende dem videre. Men det er klart at hvis du gjør det her i en viss omfang, så vil det være livsfarlig å være som mellommenn for disse her bandittene. Så dette er måter å beskytte oss mot phishing. Kommer man sende virus tilbake til disse? Det kan du også gjøre, men det, ja, og det, men det er klart at ulempen der er at da må du være helt sikker på at det er noen skurker, sant? Det er ikke en, det kan hende at det er noen skurk som har brukt en annen sin datamaskin, sant? Så plutselig så får du en kamp mellom de snille, da. Det er diskutert at akkurat det er noe i stor grad du har rett til å hacke folk som hacker deg. Men problemet igjen, du vet ikke hvem som har hacket deg. Det er ikke sikkert at de er den nettadressen som er oppgitt der, den riktige.
Mange trusler mot personvern. Datamaskiner nett øker risikoen selvfølgelig. Data kan bli sett og endret av uvedkommende. Virus. Datamaskiner kan bli utilgjengelig eller ødelagt. Og Facebook private data blir tilgjengelig. Dette gir masse muligheter for overvåkning. E-post, transaksjoner, webbruk, mobilbruk, video og posisjon. De vet hvor du er. Den største skurken her, det er National Security Agency, NSA, i USA, har overvåket hele verden. All vår e-post, all vår nettbruk er overvåket til NSA. Og de har svære sentre med datamaskiner, så de er i stand til å gjøre det. Det er mye diskutert på nett nå hva man skal motvirke det. Noen mener kryptering i løsningen, altså koding. Men nå har NSA tenkt på det, så i veldig mange sånne kodesystemer så har NSA en sånn nøkkel som de kan åpne opp med. Sånn backdoor, der de kan komme inn. Så selv om du koder med veldig streng kryptering, så kan NSA ha mulighet til å gå inn for å lese det du har skrevet. Min løsning på det her, det er jo det at alle sammen begynner å skrive bomber og granater og attentat og terroraksjon i e-mailene sine. For det, ideen her er å overvåke alt og plukke ut de som virker mistenkelig. Hvis du klarer å gjøre en stor andel mistenkelig, så feiler jo systemet vårt. Sant? Det er litt som å sende de 100 millioner e-postadressen til hackerne. Så hvis vanlige folk begynner å innføre sånn, vi kan begynne å ha sånne der metaforer for ting. Sant? Du kan lage en ny kakesort som du kaller for bombe. Sant? Du har jo noen bom norvegien som er en kakesort. Så du kan lage sånne, og det gjør at de ordene som NSA leter etter blir brukt veldig, veldig ofte, og da vil jo hele ideen med denne overvåkningen falle bort. Ja. Det systemet er trygge, skal det stå der. I offentlig register kan det finnes skurker på innsiden. Det har vært et problem. Et godt eksempel på skurker på innsiden, det er jo disse bankene i Schweiz og Luxemburg som hadde hemmelige kontoer. Og så var det en ansatt som kopierte alle kontoinformasjoner inn på en CD, som han da solgte for millioner av Deutschmark til tyske myndigheter. Og tyske myndighetene kjøpte. For fordi det er millioner av Deutschmark, så klarte de å ta en hel haug med tyske skattesnytere. Og Norge har også fått kopi av det som gjør at nordmenn, rett fra tyskerne. Så norske skattemyndigheter har tatt en hel haug med nordmenn. Om vi skal kalle han der fyren en skurk eller en helt, kan man jo diskutere, men det er et typisk eksempel på sånn insider som skaffer seg informasjon. Bradley Manning er et også annet eksempel på en insider som tok med seg informasjon. Det er veldig vanskelig å beskytte seg mot. Så skurker eller helter på innsiden, alt dette som vi ser på det. Vår egen bruk kan utgjøre en trussel. Alt vi gjør kan bli lagret, brukes som målrettet reklame. Tja, jeg vil jo si at kanskje målrettet reklame er bedre enn generell reklame. Men du kan tenke deg, du er på Facebook, og så skriver du, jeg kunne godt tenke meg å ta en tur til Paris ut på høsten. Og så ser Facebook Paris, og så kommer reklame, sant? Norwegian flyr til Paris, sant? Fra Oslo hver dag, kunne trykk her 299. Og så når du har kjøpt billett på Norwegian, og du sier, nå vi skal til Paris på torsdag, så kommer det restaurant og hoteller fra Paris opp som reklame. Det er jo ikke... Det er klart at de har overvåket deg, men det er jo ikke helt dumt. Sant? Du får relevant reklame. Men det er klart, det kan gå for langt, som eksempel i USA, der en far var forbannet og ringte til Facebook, fordi datteren hans hadde fått sånn reklame på babytøy og bleier og den type ting, og hun var jo ikke gravid. Men datteren var gravid, det visste Facebook, men ikke faren. Hun hadde søkt på sånne ting som graviditetstest, og så etter en stund etter det, så søker hun på ting liksom sånn, som har med fødsel å gjøre. Og det hadde da Facebook koblet sammen til det da. Men de har funnet ut at så langt kan det ikke gå, sant? Det er grenser for det her. I et visst punkt føler du det overvåket. Det kan jo boble ganske kraftig. Jeg har lyst til å prøve å skrive på Facebook at du har et problem med alkohol, så kan du plutselig få det eller bare... Ja. Men hvis det er smart å se at det stod problem med alkohol, så får du denne der anonyme alkoholikere. Klikk her. Søkemotoren, de husker hvem vi er. Hvis jeg gjør et Google-søk, og du gjør et Google-søk, så får vi forskjellige svar. For det er tilpasset vår bruk.
Målrettet reklame, og Google er jo selvfølgelig veldig flink til akkurat målrettet reklame. Søker du på digitalkamera, kommer det reklame for digitalkamera, ikke på fly til Paris. Så det er jo Googles store fortrinn, at de kan gi deg målrettet reklame. Og de gjør det også for å optimalisere søk, slik at du får med det de tror du vil vite. Men det er klart, igjen kan det gå langt, det kan hende hvis du er Fremskrittspartiet, og søker så får du bare Fremskrittspartiet-argumenter, ingenting annet. Hvis du er sportsinteressert, uansett hva du søker på, så er det et eller annet om sport. Så igjen så er det en sånn balanse hele tiden. Og Facebook har jo rotet det til mange ganger. Blant annet sendte de, hvis noen gikk, var i en butikk og kjøpte joggesko, så sendte Facebook en melding til deres venner og sier nå, hva har kjøpt en joggesko i den butikken der? Så slutt på hemmelige julegaver, sier jeg. Det måtte de slutte med etter 14 dager, for det er hva du kjøper i butikk, det er kompetensiell informasjon. Hvis du ønsker å legge ut en melding på Facebook om det er greit, men at de legger ut automatisk, det er feil. Ja, vi skal ta den her, skal vi gi oss. Men IT kan også brukes for å ta kriminelle. Tollvesenet ønsker å lage alle data om bilpasseringer, for da kan de finne ut de som er mistenkelige, som kjører frem og tilbake over grensen, på vei til Polen eller hva som helst, flere ganger. Det kan være en typisk smuglerbil. De ønsker å lage opp til ett år. Så de kan ta flere smuglere. Andre muligheter er automatisk vektkontroll av hver bil. De som smugler øl har jo tunge biler. Man kan tenke seg at de må kjøre over en elektronisk vekt på Svinesund, og så kan de plukkes ut til siden hvis de har en vekt som ikke passer med bil. Det skulle være ganske greit å lage. Hvis du veier en bil og har et video av bilen, så kan du si om den vekten er fornuftig i forhold til den biltypen. Og så kan du bare sende ut til manuell kontroll. De ønsker også å kontrollere biler opp mot andre registre, sant? Er folk tatt for smugling før, og så videre. Det er klart at det er på en måte et inngrep i personvernet, på samtidig har det en nyttig funksjon, så her må vi diskutere hva vi egentlig vil. Jeg mener at sånne ting må være mulig, men da med klare regler om hvor lenge de kan oppbevare data og hva de kan bruke de til. Og selvfølgelig at systemene er lukket og sikre. Yes, når vi gir oss der, så fortsetter vi på mandag med neste folk.